Karmels hage, nummer to program om Johannes av Korset, kontemplasjonens betydning. I forrige uke leste jeg for dere en artikkel av Johannes av Korset om hans råd og formaninger. Den er streng og handler om hvordan vi skal forholde oss. Hvordan vi skal hegne om vårt blikk og vår bønn og alltid se på og elske vår Herre og Gud. Den er ikke en oppfordring til selvplaging. Johannes av Korset sier ikke at vi skal plage oss selv, men en som elsker Gud høyt, vil være villig til å gi ham gaver i form av selvoppofrelse og selvfornektelse. Johannes av Korset sier ikke at vi alltid skal gjøre det som er minst behagelig, men at vi skal ha en tilbøyelighet til å gjøre det. Det han ønsker er at vi skal være helt fri fra oss selv, slik at vi kan ta imot både det gode og det onde med den samme frigjorthet og samme kjærlighet til Gud. Ja, her kan vi jammen gå oss litt vill, og når vi leser Johannes av Korset, tenker vi gjerne at vi skulle hatt en veileder. Og som de fleste av oss har oppdaget, så er det ikke slik at vi kan plukke og velge åndelige veiledere som bare sitter og venter på oss. Mye veiledning må vi få gjennom bøker og forskjellige programserier. I dag skal vi la oss veilede av karmelittmunken broder Wilfrid Stinesen, som var født i 1927 og døde i 2013. Jeg skal lese fra hans forklaringsbok til Johannes av Korsets åndelige sang, og den boken heter «Låt oss ses i din skjønnhet». Og der har jeg oversatt kapittel 29 til norsk, så boken er på svensk og trykket på Arthurs forlag. Og den anbefales virkelig på det varmeste. Jeg tror det ville være veldig lurt hvis man ønsker å lese Johannes av Korsets åndelige sang, og ha denne låt å ses i din skjønnhet, og lese den parallelt. Da tror jeg man ville kunne få mye god og fin veiledning. Vi ber sammen først. Kom, Hellige Ånd, fyll dine troendes hjerter, og tenn i dem din kjærlighetsild. Du som gjennom de mangfoldige tungemål, samlet alle folkeslag til troens enhet. Send ut din ånd, og alt skal bli omskapt, og du fornyer jordens åsyn. La oss be. Gud, du har opplyst de troendes hjerter ved den hellige ånd. Gi oss at vi ved din ånd kan glede oss over det som er rett, og alltid bli lykkelige ved hans trøst, ved Kristus, vår Herre. Amen. Og da leser vi fra kapittel 29. Bruden vitner om kjærlighetens makt. Vi ser nå fra denne dag. Ikke lenger treffes på torget. Så si at jeg er fortapt. At jeg, oppfylt av kjærlighet, mistet meg selv og ble funnet. Når noen gir seg selv helt og uten forbehold til Gud, vekker dette sterke reaksjoner, både positive og negative. De positive har vi sett på i tidligere strofer. Noen tennes av den ild som brant i brudens indre og som dras med mot brudgommen. Verdens kritikk. Men nå konfronteres bruden med kritikk og bebreidelser. Hun tar ikke lenger del i andres fornøyelser, tidsfordriv og atspredelser. Man ser ikke henne lenger på torget der man gjeter sin jord, det vil si tilfredsstiller sine begjær og ønsker. Johannes av Korset skriver, torget kalles vanligvis de åpne områder der mennesker samles for å glede og more seg, og der også gjeterne lar sin jord få sin føde. Med torget mener her sjelen verden, der verdens barn vier seg til sine aktiviteter og omgangsvenner, og der de fører sine begjærsjorder for å beite. Punkt 6. Hun kritiseres for å overdrive og gjøre seg spesiell. Hun betraktes som unyttig og udugelig. Johannes av Korset skriver, disse betraktes som overdrevne i sin verdensfjernhet, sin tilbaketrukkethet og sitt levesett. Men man sier også at de ikke duger til viktige gjøremål, og de har gått glipp av alt det verden verdsetter og bryr seg om. Punkt 5.
Bruden gir svar på tiltale. Hun unnskylder seg ikke, tvert imot. Hun betrakter det som en stor gevinst å ha blitt fortapt for verden og for seg selv av kjærlighet til Gud. I punkt 5 står det videre. Den priser seg lykkelig og er stolt over å ha viet seg til slike ting, at den er fortapt for verden og seg selv, av kjærlighet til den elskede. Men dette oppleves som en så stor gevinst at den selv ønsker å bli fortapt når den, opptent av kjærlighet til sin elskede, gir seg av sted for å søke etter ham. Punkt 5. Den skammer seg ikke over Kristus og for å bekjenne sin kjærlighet til ham. Lukas 9, 26. Johannes av Korset skriver at det ikke finnes mange som har fryktløshet overfor menneskene. Det er ikke lett å være tro i forhold til Kristus og sin egen samvittighet når man utsettes for hån, forakt eller i det minste litt ubehag. Det koster å overvinne sin blyghet, men om man virkelig elsker, kommer man lett over den. Johannes av Korset skriver, «Den som elsker blyges ikke over de handlinger han utfører for Gud. Han skjuler dem heller ikke som om det var noe å skamme seg over, ikke engang om hele verden skulle fordømme dem. Den sjel som drives av kjærlighet til Gud, berømmer seg snarere over at den er satt til å utføre dette verk til hans ære, og dermed fortapt for alle verdslige ting. Derfor sier den, «Si at jeg er fortapt.» Punkt 7. Det finnes ulike grader i måter å være fortapt på, ulike sjikt og områder. Bruden er tapt for alt som ikke er Gud. Videre står det, «Den som virkelig elsker, lar seg umiddelbart fortape for alt annet, for så og desto mer gjenfinne seg selv i det han elsker.» Punkt 10. Sjelen har også mistet seg selv. Johannes av Korset skriver, «For det første mister den seg selv ved å ikke på noen måte bry seg om seg selv, bare sin elskede, og ved å overgi seg til ham uten forbehold. Slik mister den seg selv og søker ikke noe for egen vinning.» Punkt 10. Men det finnes et enda dypere sjikt. Bruden har nå blitt totalt maktesløs og totalt avhengig, helt ute av stand til å gjøre noe som helst av seg selv. Han skriver videre, «Når en sjel som går fremover på den åndelige veien har nådd det punkt da den i sitt forhold til Gud har mistet alle naturlige veier og måter å komme videre på, og ikke lenger søker ham gjennom tanker, bilder, følelser eller andre midler som skapelsen og sansene har utstyrt den med, men har overskredet alt dette, alle sine egne måter og metoder, for å nyte Gud i tro og kjærlighet, da sier man at Gud er dens vinning. Da er den virkelig fortapt for alt som ikke er Gud, og for alt det den er i seg selv.» 11. For bruden har nå Jesu ord blitt virkelighet. Vinden blåser dit den vil, du hører den suse, men du vet ikke hvor den kommer fra og hvor den farer hen. Slik er det med hver den som er født av ånden. Johannes 3, 8. Den har sluppet grepet om alt sitt eget og har blitt født på ny. I denne nøden har sønnen kunnet fødes i sjelen. Da sjelen oppgav sin egen ånd, kunne den hellige ånd ta sin bolig i den. Som sønnen oppfyller den og ledes av ånden. Lukas 4,1. Når Johannes av Korset i bestigningen behandler sansenes natt, skriver han utførlig om dette. Gud alene gir disse sjelene impulser til å fullføre de verk som tilsvarer Guds vilje og hans planer, og dette uten at det er mulig for dem å handle på noen annen måte. Det er derfor disse sjelene alltid har fremgang i sine bønner og strev. Å leve som Guds barn er å ledes av hans ånd, Romerne 8, 14. Den rene kjærlighetens nytte for kirken. I kommentaren til denne stropen møter vi Johannes av Korsets berømte forsvar av det kontemplative livet. Han sier, «Derfor er et lite fnugg av denne rene kjærligheten
mer dyrebar for Gud og sjelen, og til større nytte for kirken enn alle slike verk til sammen, selv om det kan se ut som om sjelen ikke utretter noe som helst. Punkt 2. Selvfølgelig henviser han her til episoden om Maria og Martha i Betania, Lukas 10:38-42. Han skriver, Martha trodde at det var hun som gjorde alt, og at Maria ikke gjorde noen ting, fordi hun bare satt der og gledet seg over Herren. I stedet er det jo nettopp tvert imot, ettersom det ikke finnes noe bedre og mer nødvendig arbeid enn å elske. Punkt 1. Hjalmar Ekström snakker samme språk. Han skriver, Ingen trenger å gå ut av sitt kammer for å forkynne evighetens ord, ei heller treffe et menneske. For det ordet er ikke her eller der, det er alle steder, når det blir uttalt av Gud i det skjulte. Det er disse stearinlys som er oppkommet til alt det som måtte finnes av evighetens ord i verden. I høysangen ber bruden Jerusalems døtre, Uroe, ikke kjærligheten. Vekk den ikke før den selv vil. Høysangen 3.5. Johannes av Korset legger disse ordene i brudgommens munn. Han skriver, På samme måte forsvarer Herren også bruden i høysangen, ved å befale alle verdens vesener, her representert ved Jerusalems døtre, om ikke å forstyrre brudens åndelige kjærlighetssøvn. Og ikke å vekke henne eller åpne hennes øyne for noe annet, før hun selv vil. Høysangen 3.5. Han gir disse ordene ekstrem tolkning og påstår at en person som har kommet frem til foreningens tilstand, ikke skal pålegges ytre aktivitet, men la dem være i fred. Man skal merke seg at så lenge sjelen ikke har oppnådd en slik tilstand av kjærlighetsforening, er det helt riktig at den utøver kjærlighet, så vel i det aktive som i det kontemplative livet. Men når den er kommet helt frem, er det ikke lenger hensiktsmessig å vie seg til annet arbeid eller ytre handlinger, som på noen måte kan hindre den i dens kjærlighetsfylte væren i Gud. Selv om dette arbeid og disse handlinger skulle bidra aldri så mye til å tjene ham. Punkt 2. Og så følger en hjemmelekse for de hyperaktive. Når en sjel altså bare har et lite fnugg av denne kjærligheten i ensomhet med Gud, vil det være til stor skade både for den og kirken, dersom man, om så bare for kort tid, skulle forsøke å gjøre krav på den til ytre eller aktive gjøremål. Selv om disse er aldri så viktige. Ettersom Gud selv innstendig oppfordrer oss til ikke å vekke en sjel fra en slik kjærlighetssøvn. Høysangen 3.5. Hvem skulle da våge å gjøre det uten å bli klandret for det? Når alt kommer til alt, er det jo denne kjærligheten som er formålet for vår skapelse. Punkt 3. Vi må ikke glemme at Johannes skriver sin kommentar først og fremst til karmelittnonnen moder Anna av Jesus, og mennesker som er kalt til et kontemplativt liv. Dette kontemplative livet må for enhver pris beskyttes og bevares. Ingen kan fortvinge mennesker med et slikt kall til å begi seg ut i aktivitet. Han tenker først og fremst på åndelige ledere, som ofte hadde en tilbøyelighet på den tiden, så vel som i vår tid, til ensidig og betone aktivitet og engasjement. Han krever respekt for dem som har fått oppgave å være helt tilgjengelig for Herren, og trofast holde fast ved ham. 1. Korinterbrev 7.35 Johannes av Korset har i sitt forsvar for kontemplasjonen en forbundsfelle i Hjalmar Ekström. Han skriver, «Sabbatshvilen er selve himmelen på jorden». Hvilken åndskraft stråler det ikke ut fra den til våre omgivelser når vi bor i den? Sabbatshvilen har større kraft enn noen annen her på jorden. Det er derfor det er forunderlig skjer at den som for eksempel ligger syk og ikke kan gjøre noe i virkeligheten gjør det meste og beste, fordi Herren der er virksom gjennom den sabbatshvilen
han omgir sjelen med. I et upublisert brev til Carl Flodberg fra 20. oktober 1929 skriver han: «Den som lever dette stille liv lar seg dras og ledes av Guds ånd. Han er åndelig virksom i langt høyere grad enn det alle andre åndelige aktivismeentusiaster kan drømme om. Han løper riktignok ikke omkring for å gjøre åndelige storverk i verden, verk som lyser i menneskenes øyne, men han gjør det som er langt større i Guds øyne. Han følger den stille dragningen som utgår fra Gud. Han står i prestelig tjeneste for Guds åsyn og bærer tidens nød og elendighet i sitt hjerte. Han bærer menneskene i trofast forbedertjeneste. Og slik bærer det frukt i det åpenbare, det vil si det som virker og skjer i det skjulte, det bærer frukt i verden og blant menneskene. Han er de virkelige storverkene. Her er den virkelige tempeltjenesten. Det finnes alltid noen få som tjener på denne måten, og det er dette som holder verden oppe til tross for alt mørket og all elendigheten som er i den. Disse kontemplative menneskene har en profetisk oppgave. Gjennom sitt liv vitner de om at det viktigste ikke er hva man gjør, men hva man er. At et arbeide som ikke har sine røtter i bønnen, er en fånyttes hamring, og noen ganger kan de faktisk gjøre ren skade. Punkt 3 hos Johannes av Korset. Måtte da de som er svært aktive og som tror at de kan omfatte hele verden i sin forkynnelse og sine ytre verk, herved forstå at de ville kunne gjøre større nytte for kirken og behage Gud mer. For ikke å snakke om hvilke eksempler de ville være dersom de tilbrakte i det minste halvparten av denne tiden hos Gud i bønn. Og dette selv om de ikke har nådd frem til en så opphøyd bønn. Da ville de helt sikkert oppnå mer med ett eneste verk enn det de gjør med tusen nå, og dette med mindre anstrengelse, takket være verdien av deres bønn og den åndelige styrken de får gjennom den. Punkt 3. Disse siste ord er viktige når vi skal vise veien til løsningen på et av vår tids store problem, utbrenthet. Om man i sitt arbeide ikke beholder kontakten med sitt sentrum, om man er så opptatt av å gå ut at man til sist ikke lenger vet hvor man hører hjemme, om man billedlig talt strekker ut sine armer så langt og så energisk at man mister dem, og om man bare vil puste ut og aldri tenker på å puste inn, da begynner arbeidet å spise opp arbeideren. Disse mennesker, skriver Johannes, kjenner ikke til den hemmelige kilde og den rot der vannet springer frem og all frukt har sin opprinnelse. Punkt 4. Den som lever i dypet av sitt hjerte og som i sitt arbeide forsøker å beholde forbindelsen med denne kilden, blir ikke så lett utbrent. Tvert imot finner han styrke og kraft i sitt arbeid. Adrian von Speer beretter om et syn hun fikk den 25. november i 1949. «Jeg så en mann i skogen. Det var en mørk formiddag. Det var ikke mye løv igjen på trærne, og den våte marken var dekket av det. Mannen var fattigslig kledt, men så ikke ut til å fryse. Mens han gikk videre møtte han ulike mennesker som så utmagret ut og fylle av bekymring. Han snakket med dem, og en viss kommunikasjon kom i gang. Jeg tenkte, det virker som om disse menneskene fikk det litt varmere. Senere møtte han igjen andre mennesker, og det samme skjedde. Denne gangen var jeg mer oppmerksom. Ikke bare disse menneskene så bedre ut, men også mannen. Hva var dette? Det var helt enkelt kjærligheten. Jo mer kjærlighet han delte ut, desto mer hadde han igjen til å dele ut. Det som Gud forventer seg av mennesket er kjærlighet. Alt det andre har kun verdi i den grad det vekker og bidrar til mer kjærlighet. Mennesket er ikke i første hånd en homofaber.
Menneskets fremste oppgave er ikke å arbeide. Selv ikke den berømte definisjonen som gjør mennesket til animal rationale er treffende. Det viktigste hos mennesket er ikke tanken. Det som gjør mennesket til et menneske, er kapasiteten til kjærlighet. At det kan elske og la seg elskes. Ethvert arbeide burde bli en kjærlighetsgave. Om ikke arbeidet forvandles til kjærlighet, da mangler det substans. Amen. Og jeg har lest fra broder Wilfrid Stinesens bok «Låt oss ses i din skjønnhet», kommentarer til Johannes av Korsets dikt «Åndelig sang». Den utkom på Arthurs forlag i 2005.